Kids, I'm going to tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Going to take a little bit longer than a minute. This was not a mistake. Og hjertelig velkommen til Have You Met Knut? Nei. Have You Met Daniel? Det meg. Have You Met Mathias? Ja, Have You Met Mat? Mat? Kaffe og noe. Og hjertelig velkommen til How I Met Your Podcast, episode 21, Milk. Jeg vet ikke om denne introen fortjener så mye applaus, men det er ok. Ja. Jeg vet ikke helt om da du drikker samsvarer med melk. Nei, det er det ikke akkurat, nei. Og vi har jo ikke hatt teknikken på våre siden noen av oss i det siste. Nei. Så derfor så er vi veldig utslitt av det. I hvert fall jeg. Jeg er helt gående av det nå. Ja, det gikk jo noen timer lenger der bare i dag. Det er veldig slitsom med teknikk fra tid til annen. Men vi tar i hvert fall ikke teknikk for å snakke om melk. Nei, vi trenger egentlig bare gå i en butikk og finne i kjøleskapet. Ja. Og det starter jo med at Ted har jo bursdag. Og som bursdagsgave så skal jo Barney ha det beste pickup-line of all time. Og Marshall er jo veldig tvilende på dette her. Ja, stemmer. Men det er jo det at han går til en dame, og så, oh my god, hva er det som har skjedd med deg? Og så, hun skjønner jo ingenting, og så, jeg har sett inn der, og så får hjelp fra mange, og så, call an ambulance, og alt mulig sånt. Og så, ja, hva er det som skjer? Du har hatt et forferdelig fall. Nei, det har jeg ikke. Hvorfor jeg kan sverge på at at jeg så deg falle ned fra himmelen? Angel, ding! Altså, give him your number. What? Number. Ja, sant. Give him your number. What? Give him your number. Give him your number. Og da ble det liksom, det ble så fantastisk moment. Ja, det ble det. Det var veldig morsomt. Nydelig. Ja, det er sånn du lurer på, altså det er jo kanskje en av de eldste kjekke replikkene i boken, eller historien, med har du falt ned fra himmelen, og er dummere enn engel, og bla bla bla. Ja, det, men han nailet det. Nail Patrick Harris. Ja, ja. Han, han får til det meste, han. Da får vi se senere, det er vel to sesonger til, eller noe sånt, om dere stemmer. Ja. Så det er sesong tre, der han må plukke opp noen uten å bruke den eneste stavelse på seg. Han gjør veldig mye, men det er det som er så epic med han. Han er dritkul. Han får til det meste han der, altså. Alle trenger barn i livet. Ja, det trenger vi. Ja. Som ikke kan være deg selv, så får du finne deg en wingman. Eller bro. Men det var noe i den episoden der som smått irriterte meg litt. Altså, det var et eller annet der som på en måte gikk imot det som bro-coden sier. Ja, vi kan jo få snakke videre først og før jeg akkurat nevner det. For Lily, hun har jo begynt å få litt sånn smått kalde føtter, men når det kommer når de skal gifte seg det her, det er jo bare noen måneder til. Ja. Så hun har jo plutselig funnet ut at hun skulle søke på en sånn her stipendiat, eller
Så da skulle jeg dra på et intervju da, for å se om hun kunne få dette her. Dette her er jo da, type en og en halv time vekk fra New York, cirka. Mm-hmm. Og så hun legger da ut på en lang lang kjøretur for seg, foran seg. Han var ikke så lang da, men han er, det er nå et stykke. Ja. Men da vi ikke har fått vette er jo at eller ikke jeg har fortalt ennå, det er jo da at Ted har blitt ringt opp av disse her så, med giftekniv selskapet opp seg, de som skulle, liksom, skulle finne en make til han. Mm. Så var vel nå blitt tatt over noen nye? Ja. Nå husker ikke jeg hva den episoden hette da, jeg mener. Matchmaker? Ja, den heter jo Matchmaker, men det var et eller annet jeg skulle si til den. Jeg husker bare ikke hva. Mm. Jeg skulle nesten begynne å synge på sången jeg nå, men ja, det var episode 7. Ja. Ikke at det var så veldig viktig. Men ja, de har jo da funnet en passende match til Ted. Ja. Og han setter jo da opp et stevnemøte, og hvor hun virker jo bare helt perfekt for han, og så en og andre. Det virker jo som at det skal virkelig gå hans vei denne gangen her. Vi er jo tross alt... Finally, liksom. Ja, sant? Vi er jo tross alt mot sesongslutt, så det er jo klart at det må liksom skje noe litt opptur og litt sånt. Mm. Men i dag han sitter og venter, han har jo suttet der i stunden, og suttet der ganske tidlig og ventet, og i dag han sitter der, så får han en telefon. Og det er fra Lily. Hun har tatt bilen til Marshall og kjørt ut opp seg. Og hun har fått et flatt hjul, eller flatt dekk, og da må spørre om Ted kan komme og hjelpe. Ja. Og han stikker jo da, og han får jo utsatt stevnemøter og så videre. Mhm. Det er jo ikke så rart da, for dette, de er jo tross alt perfekte for hverandre, så det er kanskje rett å anta. Ja, det er sant. Greit. Mm. Det er made for Richard, og derfor så ditcher han jo. Ja. Basically. Så, ja, så han skulle heller sette opp et nytt sted, date senere. Men også når han da kommer der og skifter dekket og alt dette her, og da setter hun seg bare i bilen og stikker. Hun har jo sagt at hun vil i hvert fall se hvor hender leder og om det går bra, og så videre. Så mens når han står der, så begynner han å ringe rundt til folk, liksom få de til å plukke han opp. Men da er det jo ikke så lett med. Han ringer jo først til Marshall og Barney, men de er jo da i krig med han her Clark Butterfield, hva skjønner han til? Mm. Jo. Og de, egentlig bare Barney, og så er jo Marshall rett med. Liksom, hvorfor? Og da er liksom, plutselig så gir jo Barney telefonen til Marshall, og Marshall må jo ikke finne ut av det, siden det er jo Fierro. Mm, stemmer. Så det er Fierro som er i bruk. Ja, så nei, det går fint, det var bare tull. Hæ? So that's your prank, that you are not in Dutchess County? Mm. Det er liksom, ok. Ja. Men de synes det strider så imot Barney og hans bro-code, for han sier jo det er nok en bro-coder for CEO da, men han sier liksom at en bro skal liksom stille opp uansett hva det gjelder, og han skal bare slippe av det han har i nevene sine og bare komme og springe ned. Mm. Så han går på en måte litt imot det da, det er litt sånn morsomt, synes jeg, å se. At liksom han ikke alltid følger han selv. Ja, det er sant. Du skjønner hva jeg mener? Ja, det er sant. Oi. Ja. Oi. Nå håper jeg ikke at jeg... Ja. Jeg er her nå, ja. Plutselig så skulle... Så ville han ta vekk alt som heter verktøyslinjer og sånt på PC-en, fordi han skulle fikse noen drevgreier. Mm. Det går fint.
Det er ikke så mye å legge til mer utenom når vi kommer til disse flotte sitatene våre. Ja, nei, men da kan vi bare gå videre da. Ja, det synes jeg egentlig at vi skal ta og gjøre. Etter den her flotte til barnet i Stensen, give him your number og alt dette, så sier Marshall, I can't believe she gave him her number. Og så sier Robin, huh, maybe she really does have a brain injury. Ja, ja, ja. Veldig fin av Robin der, altså. Nydelig. Da må jeg være helt enig, den var kjempefin. GG, Robin, GG. Og så har vi en fantastisk her av Lille. Og der kommer jeg til å slitte veldig med å si, på grunn av at det er veldig forvirrende. Ted sier, it's a mistake! Og så fortsetter Lille. Okay, yes, it is a mistake. I know it is a mistake. But there are certain things in life where you know it is a mistake, but you do not really know it is a mistake, because the only way to really know it is a mistake is to make the mistake and look and say, yep, that was a mistake. So really, the bigger mistake would be to not make the mistake, because then you go your whole life not really knowing if something was a mistake or not. And damn it, I have made no mistake. I have done all of this. My life, my relationship, my career, mistake free. Does any of this make sense to you? I don't know. You said mistake a lot. Det var da mye krøll, altså du dette av der en plass inne der. Det var veldig interessant å skrive han der. Mm. Bare på grunn av at det var fire, så ville jeg bare skrive han der, fordi jeg tenkte at det var litt gøy å si. Men hvordan hjelper, stakker Lille som skulle lære seg replikken. Men hun får ikke Wall of Fame for det, altså, selv om det... Det er ikke godt nok til det. Nei, det er ikke det. Absolutt ikke. Og så er det veldig fint, sånn der, siden de har litt... De har noen ganger liksom, at man ser der unge... Unge sidene til denne gjengen. Og jeg har blant annet snakket med Robin. Need a ride, cowboy? Og så sier sorry, I don't get in bands with strangers. Å oh, ja, den er så fin. Too bad, I got candy. Candy? Ja, den måtte jeg jo skrive ned, den var perfekt. Og det var liksom en utrolig sexual joke, vet du. Ja. Det er liksom, du vet liksom hva de refererer til. Ja. Nydelig, nydelig gjort. Det var virkelig nydelig. Det var... Ja, jeg vet ikke. Jeg synes det var så spot on. Det var liksom akkurat noe sånt jeg trengte. Liksom, hun kommer i en hvit varebil og... Ja. Mm-hmm. Så hvis de har candy, så skal du være med i den vennen deres. Nei, vent. Det var ikke sånn det var. Var det da? Nei. Da skulle du ikke være med i vennen deres. Men hvis de har grønnsaker, så skal du. Men det er jo motsatt. Eller hvis det er en svarte venn, da. Med grønnsaker. Mm-mm. Men har du flere sitater? Ja, jeg har ett sitat du har tatt. Ja. Resten har du tatt. Ja. Tror jeg. Jeg mener at du tok den siste her også, men jeg kan se. Nå har jeg fått ja, Robin sier I thought it might look cool, of course my colorist took highlights to mean I want to look like a tiger, hence the hat. Oh, I got to see this, said Ted. Robin, no way, Ted, please, I bet it doesn't look that bad, I bet it looks great. Ja. Nydelig. Ja, for hun har jo tatt stripe i håret. Da ser jeg jo... Det forsvant veldig fort. Ja, det gikk bare en episode så da, ikke? Hva skjer med det? Det er jo dagen etter. Men det er dagen etter, er det ikke det? Jo. Alt dette skjer jo så utrolig
sammenhengene, ja. Det er typisk, da. Jeg føler at det er et plott over der. Mm. Og så... Så ja, har jeg en siste. Ja. Ted sier til Lily, so little, did you get the milk? Lily, yeah, yeah, I got it. You think you might want to drink the milk? No, no, I'm good. I don't need any milk. Det er ganske bra med Marshall som bare sitter der. Jeg skjønner ikke hva dere sitter der og snakker om melk, for jeg vet at melk er viktig og sånt, men... Vitamin A? Vitamin D? Mm-mm. Så videre, så videre. Det er liksom, åh, så nydelig uskyld det. Og så, det kan ta så feil etter med melk. Mm. So, did you get the milk? Do you want to drink the milk? Mm-mm. Ja, det er fint. Men det er så utrolig fin sammenligning. Som de har til tider. Ja. Hva pleier å være etter sitater? Da skal vi videre til Wall of Fame. Oh, yeah! Ja, jeg vet ikke hva du sier. Jeg er litt smått i tvil. Altså, jeg synes jo det er jo... en person som stikker seg litt ut da, men... Ja, jeg vil si at dette er ikke Lily sin episode for å si sånn. Absolutt ikke. Fordi hun... Heller ikke Marshall sin, han er alt for nøytral. Ja. Jeg tenker egentlig Ted. Ja. Jeg hadde liksom... jeg satt mellom Ted og Barney. Ja. For, altså, Barney... Barney er veldig fin i starten. Ja, han har så det, spesielt med her med sandwichen og en eller andre renner. Det var... Åh. Skulle ønske jeg fikk sett bildet, rett og slett. Den er for faktisk du lover å bestemme, på grunn av jeg blir sånn der... Jeg favoriserer ingen av de her akkurat nå. Ja, den blir vanskelig, altså. For jeg har, i mitt notat, så har jeg skrevet Barney med et spørsmålstegn. Ja. Jeg skrev Ted i mitt notat, men for å tenke... Skal vi gi dem en sånn delt første plass, på en måte? Nei, kanskje det. Altså, det er vanskelig på en måte å skille dem, føler jeg. Tarny? Ja. Det er Tarny, vet du vel? Tarny. Mm. Eller Bar-Ted. Men samtidig... Ted kommer til å få veldig mulighet til å glittre neste episode. Mm. Og skal vi da gi henne til Barney? Ja. Vi sier det. Ja. Great! Yeah! Og så er det jo bedømmelsen. Hvilken karakter vi skal sette på han. Ja, det var det da. Jeg sto og blandet mellom 8 og 9. Ja, her er liksom, det er spennende nå i slutten. Men, ja, nå må vi bare se på notatene mine her. Men neste episode blir bedre. Det er akkurat da. Og derfor satte jeg meg på 8-åren her. Mm, helt enig. Så det går helt fint å ha 8-åren her. Ja, jeg har skrevet... Jeg har landet på en 8-er selv, skjønner du? Men jeg sto liksom og vippet mellom de. Mm. Nice, nice, nice. Da sier vi bare det, da. At det er 8-er der. Ja. Og det er jo noe med denne episoden, så han legger opp til kommende episoder og så videre. Mm-mm. Så, og sesonger, kan den vel også si. Ja, det må man vel si. Mm. Og i slutten av sesongen så må det på en måte være et eller annet spesielt som skjer. Mm. Vi sa at, nei, vi er ikke helt på slutten enda. Nei, de må liksom bygge seg opp. Nå skal de bygge seg opp en spenningskurve, sant? Altså, det skal liksom skje masse... Det skal skje masse på en gang, og du skal liksom føle at du... Ja, det er jo skikkelig irriterende cliffhanger i neste episode. Det er så. Skal vi gå til Bro Code?
Ja, vi kan gjøre det. Og nå kom jeg på at jeg var jo, ikke den jeg skulle bruke. Mm. Så vi får bare... Men hva var det du husket? Jo, hva var det jeg husket? Jeg husker ikke. Det var sikkert ikke viktig. Nei, sikkert ikke. Jo, nå kom jeg på det. Ja. Jeg husker når jeg så, på dette mens det gikk på TV, så husker jeg hvor det irriterte meg sånn. Det var det jeg skulle si, men da kan vi ta mer av i neste episode. Ja. If he needs a ride in the middle of the night, or he tells some chick that he lost his sight, you must always comply, even if she starts to cry, and there's nothing you can say, it's the bro code, code, code. Like if you meet a chick that your buddy tampered with, you must never approach her with a 10-foot stick. These are just a few rules that we have as dudes, ones we'll never ever break, it's the bro code. Ja. Yeah. Då ska väl Lil Patrick säga då. Article 20. Yeah. Kommer nu. A bro respects his bros in the military because they've selflessly chosen to defend the nation, but more to the point, because they can kick his ass six ways to Sunday. Den husker jeg. Hmm? Den husker jeg. Husker du det? Mm. Hva er den? Jeg vet ikke hvorfor jeg husker den. Sikker fordi at du har hatt den med i de andre sendingene. Mm. Altså, jeg husker jeg liksom såpass godt, det er skummelt. Ja. Og med da, så sier jeg at jeg heter Daniel. Jeg heter nå Kurt Leif. Og dette her har vært How You Met Your Mothercast. Nei, det var ikke sånn. Nei, det var ikke sånn han gikk. Du var en av Daniel, ja. Jeg var en av Mathias. Det er jeg forhåpentligvis neste gang god. Jeg håper at du var det. Men ikke ja. Så blir dette litt pinlig, at jeg sier feil navn i starten. For jeg har aldri sagt feil navn før jeg har på starten. Mm. Dette var historien om The Milk, nummer 21. Neste uke så har nok den gått ut på dato. Og... Så tar vi og se oss on the down low. Takk for oss.